Hjertelig velkommen til Team Kaffebryggeriets mester. Så bra takke. Hva du gjorde der? Jeg skulle skyte i vant og himmel, tenkte jeg. Ah. Det er et tett ved fra Stian der. Ser det støyte seg til tunnel til deg. Ja, en viktig redning der fra Stian. Det var glatt mot deg begge to. Hvordan ser ditt følelse? Jeg var usikker på redd for at den skulle begynne rett på. Ok. Jeg var usikker på om det var... Ja, det ser ut som han er klar for det. Ok, 1-0! 1-0! Kjører du samme taktikk på nytt. Hjertet på tunnelen, men... Bom på mål. Det er samme fra tidlig. Tunnel, men bom. Det var flere store sjanser fra tidlig her nå. Ja! Lopendi med skotøyet, og lure Vette unna målet sitt nå. Det var en god... Den hadde fortjent en bedre skjebne. Stang ut helt ved krysset. Nei, han hadde en naturlig stilling. Er det mulig å pause? Nei. Nei, det får det med, da. Nå er det mulig. Fitt, altså! Kom igjen! Og vi er i gang! Oi, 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 rett i golden! 2-1! Fint spill! Premien er jo i gavekort på fjorden på 500 kroner. Så det er jo litt å spille om nå, før siste målet vinner. Dette er mulig! En kjempesjanse! Kom igjen, Berg! Det er nå det blir artig når dere er sliten. Velfortjent pust i bakken. Å, herregud. Jeg får ikke en pust. Nå er det rett og slett avgjort. Det er veldig tydelig. Ble Kaffebryggeriets mester i dag.
Etter en lang kamp gjennom 7 runder, så ser du meg jo helt utslitt, gutta her. Dere. Takk. Gratulerer med andreplass. Det er ikke noe gratulerer. Vil du være med på fjorden, eller? Få ta med altså damen dine. Få ta en teambuilding, så middag. Du er flinkere til å jonglere med hvem du tar med deg hvor, så det er bedre med 500 kroner på én, enn 500 kroner på mange. Ja, du sier noe der. Nei. Grattis. Bra, gutta. Veldig bra. Da har Team Kaffebrygge klart å... Det er klart en sånn konkurranse er jo ikke god når det gjelder teambuilding, men den er god for vinnerinstinkt, og det har vært veldig god trening opp på slutten, sa du det som. Ja, altså de er andre økta mi utgår nå. Uansett hva jeg sier neste år, kjenner vi ikke til å stole på meg i hvert fall. Nei, det må du regne med. Nei, men til lov godt foran vinteren. Lykke til.